har vunnet kongen og hele kongeriket. Hun er blitt en nasjonal kjæledegge ved å gjøre det hun er aller best til, nemlig å gå fort på ski. Vi snakker selvfølgelig om Therese Johaug. Se på det her. Ta godt imot Therese Johaug! Hallo! Hallo, velkommen hit! Takk. Og gratulerer med en helt fantastisk sesong og toppa det hele med en bransje og to gull i VM. Det er all ære. Moro. Når du får sett de bildene her som vi viste deg da du kom inn, hva tenker du da? Nei, det er ganske uvirkelig. Jeg må liksom se to ganger for å se at det er meg. Det var veldig spesielt for min del, for jeg har aldri vunnet en individuell seier eller stått øverst på podiet for meg selv i en World Cup-sammenheng. Og det at jeg da virkelig klarte å gjøre det i et VM og et VM i Oslo foran 120 000. Det var sol, det var blå himmel, løypa var smektfullt og folk. Og jeg fikk lov til å gå med det norske flagget på oppløpet, og det var... Jeg tror jeg trenger lite tid på å fordøye det her jeg varmer på. Ja, for den tre mila, den lørdagen, med som du sier, fantastisk vær, og du rykker fra Mari Bjørgen, du utklasser alle i bakkene, og du kommer inn i målet der, passerer mål, og bare det gledeshylet der. Ja, det var rått. Hva går gjennom huet på deg da? Nei, det er mye rart, og det er liksom virkelig at herregud, jeg klarte det. Det er jo bare en drøm, og du har sett Marit Bjørgen, Petter Northug, Bente Skari, Bjørn Dæhlie liksom strekke tegn over hugget da, og jublet, og så plutselig, og du har liksom tenkt at en dag har jeg lyst til å gjøre det også, og liksom, nå er du der, og du har all klaffet, du hadde dagsformen, og skia var vanvittig god, og da er det artig. Når du går rundt der, og det er så mye folk hele veien som heier deg frem, klarer du å sense hva som skjer rundt deg? Nei, du blir egentlig gående til en egen boble. Men det var liksom først oppe for Rognesetra siste gangen, når jeg hørte at jeg ledet med 50 sekunder på Marit, at okay, skal jeg se opp og se hvordan det virkelig skjer ut her? Og da liksom gynte opp og bare så at det var det folkehavet, og den jubelen og bare, å herregud, nei, nå må du ha fokus, nå må du bare se ned, og så må du bare gå. Jeg følte meg aldri trygg på at jeg virkelig hadde det. Plutselig så kommer de, ikke sant? Ja. Men jeg var nemlig der oppe den lørdagen, og var helt fantastisk, så deg på oppløp på hele greia. Og en av de tingene jeg husker var jo, når du virkelig kom opp på kongetribunnen. Når du bare, det var helt fantastisk. Det var så... Jeg tror ikke kongen og dronningen har blitt klemt sånn noen ganger. Nei, det var litt sånn... Jeg tror adrenalin-nivået mitt var veldig på topp, og jeg var veldig glad. Så mamma og pappa sto jo ned i målområdet når jeg kom dit, og jeg fikk jo gå opp helse på kongen og dronningen og hele resten til kongefamilien. Og når jeg da gikk ned, så sa pappa at det var noe litt sånn klem du tok på kongen. Jeg bare, jeg skjønte ingenting, liksom. Og så, når jeg så bildene etterpå, så bare, oi, ups. Det så jo ut som kongen litt rå, da. Ja, han strekte jo ut her, og da var det jo... Og det var veldig lett å ta klemmen, og dronningen ville jo ha klem på begge sider, så... Da er det greit, tenker jeg. Du, den kvelden under medaljeseremonien på universitetsplassen, så kommer det da... Det kommer 120 000 mennesker nede i byen for å hylle dere. Hva tenkte du da du går ut på det podiet og ser det folkehavet?
Nei, det er vanskelig å beskrive den følelsen. Du må bare ta til deg alt du får og bare nyte de sekundene. Da. Det var litt artig da. Det var etter vi hadde vært på seremonien, så skulle vi sette oss i bilen opp på VM-studio. Da liksom politiet bare, nei, dere må inn i bilen, det presser på gjerdet bakfra, det er helt Texas. Så vi bare, herregud, og gikk inn i bilen, og fikk vi politieskortet med blå lys, og liksom ja, bondeknøla meg og Marit sitter i bilen, og bare, ok. Vi bare, ja, vi så på hverandre, herregud, det her er jo galskap. Du får jo lyst til å ta ned vinduet og bare sitte sånn og vinke litt sånn kongelig. Ja. Følte meg litt sånn, veldig sånn popstjerne av primadonna. Men du, når du har vunnet 3 miler på hjemmebane, det er folkefest i Norge, ikke minst i Oslo. Det må jo bli litt trøkk på byen. Ja, det var jo trøkk, og vi var jo så heldige at vi fikk med oss egne bodyguarder, så det var jo... Hadde du bodyguards? Sånn fyr med propp i øret som følte deg? Ja, vi alle jentene hadde det, så det var jo... Det er jo ikke normalt for å si det sånn. Det var jo, men følte meg veldig primadonna der for å si det sånn. Men du har ikke bodyguards når du driver og går ut oppe i Dalsbygda? Du har ikke en sånn fyr som... Nei, jeg tror ikke den trenger det oppi der for å si det sånn. Det har vært en travelsesong. Du har vært mye på farta nå som den er over. Får du mer tid til familien din? Ja, det blir det. Og vi skal nå på ferie sammen og gleder meg virkelig til å... Og bare å bruke litt tid sammen med dem, for du er jo mye ute og farte hele veien, hele tiden. Og ja, det må være artig å være litt sammen med dem også, når vi er så mye borte. Du har tatt med et bilde her. Jeg tror det søskene mine. Ja. Hvem er hvem her nå? Da er det Joakim, som står her heller rundt meg og Veronica. Så er søsteren min, da. Det er Veronica. Og så er det Karsten, som ligger på gulvet der. Ja, ja. Er Joakim eldst, eller? Ja. Ja, ikke sant? Så har vi hele familien her, tror jeg. I bunader, ja. I bunad, vet du. Ja. Hva slags bunad er vi på her? Vi er på Marie Åen, som er Østerdalsbunaden, da. Ja. Og nå skal hele denne familien skal rett og slett, det skal til syden? Ja. Hvordan er familien Joab på tur til syden? Nei, det er egentlig veldig avslappet. Vi koser oss og har det artig å slappe av på stranda. Og ja, ikke noe mye hokus pokus, for å si det sånn. Jeg merker at det skal bli godt å bare få en uke der en kan gjøre litt andre ting, og der en kommer seg bort fra ski og alt som er med langrenn å gjøre, egentlig. Jeg skjønner at du velger syden og ikke sånn, hei, vi går 10 toppturer i påska, liksom. Ja. Men du, i og med at dere skal til syden, så har vi har laget en liten sånn sydenkitt, Therese. For det er viktig å være godt utstyrt når du skal til syden. Så vi har en liten sånn for det, ikke sant? Så du får solhatt. Oi, oi. Vær så god. Sånn. Og så har vi litt forskjellig. Vi har en sånn sarong her, som du skal se. Og så lurer jo vi på. Du har jo da sunblock, og så har du Hawaiian Tropic Coconut Tanning Oil. Oi, oi, oi. Hvem er du? Er du på den? Ja, du blir fort brun? Ja. Så du kjører ikke sunblock? Nei. Det er gøy at både du og jeg kjører coconut tanning. Det er bra. Jeg tror vi skal godte kroppen nå og få litt sol, for å si det sånn. Ja, klart. Og så har vi da syden. Uansett, vi har en pakke med sånne paraplyer. Oi. Så uansett hva du drikker, så kan du sette den oppi, så blir det paraplydrink. Ja. Og til slutt, fort gjort, Therese. Fort gjort å bli litt gæren i magen. Så da kan du velge mellom Imodium, som du tar etter det har begynt å renne, unnskyld. Eller en liten norsk nært. Oi, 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 oi. Kombinerer du de to her, så blir det kjempegøy. Ok, så dette er til deg. God tur! Du blir med videre nå, Therese. Nå skal vi innom det.